Her er norsk for deg på under 5 minutter. I dag skal vi se på alle de måtene vi kan snakke om trening på. Og da tenker jeg at de fleste kjenner til verbet å trene. Så jeg pleier å trene hver dag, eller jeg trener hver dag. Vi kan også bruke verbet i presens. Jeg trener daglig. Eller jeg trener regelmessig. Regelmessig, et adverb som forteller om at noe skjer med en rutine. Så jeg trener regelmessig. Da trener du ofte. Så går vi over til verbet å trimme. Så det kan man si. Å trimme er viktig for helsa. Jeg trimmer hver dag. De fleste er opptatt av å trimme, og i og med at vi bruker verbet, så må vi bare vite også at det substantivet trim finnes, men da må du ikke bruke dobbel M. Ingen norske ord slutter på dobbel M, men det er likevel en kort vokal, så det er ikke trim, men det er trim. Så trim er viktig, det kan du skrive. Trim er en viktig del av helsa vår. Eller så kan du bruke den som verb og si trimme er veldig viktig. Så har vi verbet å mosjonere. Mange mennesker mosjonerer daglig. Og akkurat sånn som å trimme har vi substantivet trim. Så har vi substantivet mosjon. Og du kan skrive det i en tekst og si at mosjon er en viktig del av helsa vår. For å ha god helse må vi mosjonere. Der har vi verbet. Eller så kan du bruke substantivet som et konsept og si for eksempel at trening og mosjon er viktig. De fleste prøver å mosjonere noe i løpet av uka. Eller vi bør prioritere det å mosjonere i løpet av uka. Så går vi over til de andre begrepene, og det og da, å være i aktivitet. Dessverre er barn ikke så aktive lenger, eller barn er lite i aktivitet. De sitter stille store deler av dagen. De bør være mer i aktivitet. Barn bør trimme mer. Barn bør mosjonere mer. Eller barn bør bevege seg oftere. Så begrepet å bevege seg refleksivt kan brukes i forbindelse med trening. Så å være i aktivitet og bevege seg ofte er viktig. Slik kan vi få en bedre helse. Man kan også bruke begrepet å komme seg i bevegelse. Mennesker som kommer seg i bevegelse føler seg ofte bedre. Mennesker som trener får bedre helse. Det er viktig at vi kommer oss i bevegelse. Det er viktig at vi beveger oss. Her bruker jeg disse begrepene. Og for at vi skal bekjempe fedmepandemien som eksisterer i dette landet, må vi komme oss i bevegelse. Vi må bevege oss mer, og da kan vi også bruke begrepet å komme seg opp av sofaen. Så har du lyst til å forbedre helsen din, har du lyst til å føle deg bedre, da bør du komme deg opp av sofaen. Barna bør komme seg opp av sofaen og gjerne vekk fra skjermen og komme seg i bevegelse for at de skal få bedre psykisk og fysisk helse. Og det samme gjelder å komme seg ut. Det betyr også at man går ut for enten å gå en tur eller å få frisk luft, som er også en viktig del av vår fysiske og mentale helse. Så du kan også si at ja, vi bør komme oss ut, vi bør komme oss opp av sofaen, og vi bør absolutt komme oss i bevegelse slik at vi kan få bedre helse. Så her har du variasjonene.
Du kan begynne å bruke noen av dem. Spør gjerne en venn som snakker godt norsk om du bruker dem riktig. Så husk at å trene, som har substantivet trening, er viktig. Trening, trim, mosjon er viktig. Vi bør holde oss aktive. Vi må være i aktivitet. Ha en strålende dag videre.